Ja. Kan ikke påvirke noe likevel. Ordfører i Ulstein, Knut Erik Eng, innser at kommunens framtid ikke lenger ligger i hans hender. For mandag ble fylkesmannens tilråding om en tostegsreform sendt til Stortinget. Noe ordføreren fulgte nøye med på fra kaffebaren i Ulsteinvik. Er det mulig å få litt mer lyd? Ulstein har hele tiden sagt seg positive til sammenslåing med Hareid. Men til tross for at Eng fikk det som han ville, stiller han seg spørrende til om en reform i to etapper er realistisk. Ja, jeg synes det var veldig sprekt for det første at han går ut hardt og sier at vi bør ha 7 kommuner i Møre og Romsdal. Det synes jeg var bra at han gjorde. Kanskje ikke så uventet at han går så hardt på banen, for vi har jo alle fanget opp de signaler som fylkesmannen har sendt om at han ønsker egentlig så store kommuner som mulig. Når det er sagt, så tror jeg også det at den kortsiktige biten er nok det som er mest realistisk å få til. En snau mil unna i nabokommunen Hareid mener ordføreren at fylkesmannen går rundt grauten, og at en tostegsreform vil ta unødvendig lang tid. Ja, det var en ny vri til fylkesmannen at han foreslår et tosteg. Jeg har ikke sett noen andre fylkesmenn som har foreslått det. Det er vel første som har foreslått på den måten. Jeg tenker nok at det er en liten omvei, for å si det sånn, til målet, og det er krevende prosesser, tunge prosesser, så hvis du skal gjennomføre to sånne løp, så tror jeg det blir, da ser vi et veldig langt perspektiv på det.